Jamen, halla dere. Dette er Nick. Og etter en lang biltur gjennom Norge, og sånn tre tunneler, så ankom jeg Sandefjord for å besøke den årlige retromessa. Det var den aller første gangen jeg var der. Og fy fader, altså, det var ganske mange flere folk enn det jeg trodde det skulle være, ass. Altså, wow, her var det mange folk. Og som du kan se, så var jeg ikke alene heller, fordi både kjæresten og søsteren til kjæresten ble med. Og sammen så utforsket vi messa, og dokumenterte det som var der, yeah! Men ja, som jeg sa, så var det her første gang jeg var på messa. Og det eneste jeg hadde hørt på foran da, var at det var et sted hvor du kunne både se og teste eldre spillgreier. Og hvor det var viktig å ha med mye penger, fordi du kunne kjøpe mye av det også. Og det var mye gamle greier. Og selv om store deler av det var før min tid, som denne lille TV-en der du styrte sønnen til langbeineren nå, så var det også ekstremt mye der som ga meg skikkelig nostalgi, og dro meg rett tilbake til barndommen igjen. Se på meg som spiller OG Mario Kart, og så var det noe ved siden av meg som skjøyt TV-en. Og snakker om TV, så ser jeg på opptaket nå at de alle sammen ser ut til å slite litt med bilder og sånn. Det er sånn flickering, det er ganske proper weird. Men så helt normalt mens vi var der, så det er liksom, vet ikke om det er med framerates, eller bare her er en del som driver og skyter TV-en. Og så var det bare så utrolig mange forskjellige konsoler også da. Altså, Xbox var der, og PlayStation var der, og Nintendo, og denne lille Game Boy Color duppeditten. Plutselig var vi midt i en Tetris-turnering også. Så uansett hvor det gikk en, så var det et eller annet oldschool som kunne spilles. Men wow, stedet var packed ass. Det var så mange folk. Og jeg kan ikke akkurat si at jeg ikke ble litt stresset. Men det var alltid noe fett å finne, og noe av det var til og med så fett at det var bak gitter og sånn. Så hvis du bare var der for å se på ting, og ikke hadde noen store planer om å bruke noe særlig penger, så var det gøy å bare gå rundt og titte, og rett og slett bare absorbere kulturen. Snakker om kultur, så var jo spillkomponisten Yoko Shimomura også på retrospill med seg i år, som står bak så ufattelig mange bangers. Vi hadde dessverre ikke muligheten til å få med oss panelen hennes, mens vi var der på den lørdagen. Men hun var på en måte med oss in spirit da, fordi stadig vekk så kunne vi høre musikken hennes rundt omkring i messa. Men hvis du derimot dro til retromessa for å ikke bare se og høre, men for å også bruke penger, så var det her the place to be, ass. Fordi det var en gullgruve av både moderne og gamle greier. Hva var det de ikke solgte der, for å si det sånn? Jo, det var mye av det som ikke var sånn veldig overraskende, som for eksempel eldre konsoler og eldre spill. Så hvis du var ute etter å fullføre samlingen din, eller for eksempel så etter noe du kunne spille på den nye gamle maskinen som du skaffet på retromessa, så var du uten tvil på det riktige stedet. Men selv om jeg visste at det var mulig å få mange spill her, så var det fortsatt sånn skikkelig mindblowing hvor svært utvalget var, ass. Fordi det var virkelig alt til liksom enhver konsert. Det er det beste Final Fantasy-spillet også, vet du. Men så var det også de litt mer sånn sjokkerende greiene, da. Fordi det var jo ting som liksom uåpnet pakker av gamle Pokémon-kort. Og bestemte kort, hvor noen ved siden av oss, det er sånn, og det er ikke tull engang, hvor noen ved siden av oss sa, «Halla, har dere den her til 4000? Alright, da tar jeg toan!» Det var også noen som solgte disse kjempesøte Pokémon Terrarium dingsebomsene. Se på dette håndverket her. Fy søren. Og jeg var bare sånn, har du en med Jurassic? Det er min favoritt. Og hun var bare sånn, det er min favoritt også. Dessverre var det ikke noen Jurassic der akkurat nå. Men det er mulig å sende inn commissions, som jeg kanskje kan ha gjort. Men det var i dette området her av messa, hvor jeg begynte å tenke at ting nå kanskje kunne bli litt dyrt. For jeg hadde nemlig et hovedmål med turene. Jeg var på utkikk etter et bestemt spill, nærmere bestemt da til Game Boy Advance, og det var Fire Emblem The Sacred Stones. Helt siden jeg klarte å miste kopien min for mange somre siden, så har jeg lett etter en erstatning. Og med en gang vi befant oss på Game Boy-delen av retrospillmessa, så var det endelig på tide å begynne å leite. Og leite. I did! Så jeg sjekket, og jeg sjekket igjen, og jeg gikk gjennom hvert eneste Advance-spill jeg fikk øye på. Noen steder hadde et par, mens andre hadde en hev. Og hver gang jeg trodde at jeg var heldig og endelig fant det jeg så etter, så var det alltid bare et annet spill som lignet i stedet. Jeg gikk til neste sted i messa, men alas, så var det ikke der heller. Hvor var det var igjen? Det måtte jo være her. Det er så mye greier her. What the hell? Jeg gikk litt til. Men det var ingen steder å finne.
Til og med etter å ha funnet en kasse full av Advance-spill, hvor jeg kunne til enkelt ta opp sånn 13 stykker med en hånd, så var det fortsatt ikke noe tegn til Fire Emblem. Så etter en god tid med leiting, og hundrevis av, nei, 200vis av spill senere, så var det dessverre til slutt på tide å gi opp. Det var altså bare faen. Men jeg har ikke gitt opp, og en dag så kommer jeg til å finne en ny kopi av Fire Emblem, The Sacred Stones. Og som et lite plaster på såret, så fikk vi vite rett før vi skulle gå at musikklegenden Nobuo Uematsu, som hadde konsert der i fjor, skulle komme til Norge igjen. Sorry hvis jeg sa navnet feil. Men da var retromessa over for denne gang. Og som en som ikke hadde tatt turen før nå, så kan jeg si at førsteinntrykket var skikkelig positivt. Det er alltid stas å dra til et sted der det føles ut som at alle sammen deler den samme lidenskapen. Og med et så vanvittig stort utvalg av alt mulig retro, og muligheten til å for eksempel fullføre samlingen din, eller endelig gi en klassiker en skikkelig sjanse, så er retromessa uten tvil et sted jeg kunne tenke meg å besøke igjen. Jeg fant kanskje ikke noe Fire Emblem, men jeg fikk fortsatt med meg noen fete greier. Og med det så gikk jeg ut av salen, fylt med gode minner og takknemlig for at jeg ble med på turen. Og så gikk jeg hjem.